på Sagen gård har vi drevet siden 1965, men det å pynte traktoren til jul, det begynte vi med I fjor. Til bords har vi med gilde medisterkaker, og før I tida så lagde vi det her på gården, men nå lever vi inn kjøttet og får det på butikken. Saftig og myke, det blir det bare. Gilde medisterkaker, smaken av norsk jul. Fra familien Sagen og 16.300 andre norske bønder.